Det blir en lang Lucia-frokost. Mammaen og pappaen til Karsten har flyttet seg til det bordet hvor Petras mamma og morfar sitter. De snakker og snakker. Alle koser seg, og ingen tenker på klokken. Karsten og Petra ser på hverandre og ler. De synes det er fint at de voksne kan bli enda bedre kjent med hverandre. I dag skal Karsten og Petra gå på postkontoret og sende julekort og pakker. Det er mange de vil sende en hilsen og en liten julegave til. Storesøster Siri blir med dem, for hun har mye hun skal ha sendt hun også. Det er jammen mange folk der. Postkontoret er ganske stort. Det er delt i to med en lang disk og en glassvegg. Bak glassveggen sitter de som jobber her. Først trykker Siri på en maskin, slik at det kommer ut en liten lapp med nummer på. 31 står det på den. På veggen henger det en lysende tavle. Der står det 19. Det betyr at den som står og snakker med en av postmenneskene akkurat nå, har en lapp med tallet 19 på. Men snart er det vår tur, sier storesøster Siri. Bling, sier det fra tavlen. Og så skifter tallet til 20. Bling, sier det en gang til. Nå står det 21. Bling, sier tavlen på veggen. Bling, bling. Greier de virkelig å sende denne pakken helt til Amerika? Sier Karsten. For det er jo der tante Thea bor. Ja da, sier storesøster Siri. For først så leverer vi den her, og så kommer det en bil og henter den. Bilen kjører til Oslo. Der kikker de på brev og pakker for å finne ut hvor de skal alle sammen. Bling, sier tavlen. Bling, bling. Og siden denne pakken skal helt til Amerika, må de sende den med fly, sier Siri. Og når den kommer til Amerika, må den kanskje reise med tog også. Det blir en lang reise for en så liten pakke, sier Petra. Hva er det i den? En urolig nisse, vel, sier Karsten. En sånn som vi laget her om dagen. Nå er det bare to til, så er det vår tur, sier storesøster Siri. Pling, pling. Nå er det vårt lodd som vinner, liksom, sier Petra. Og det er det. For nå står det endelig 31 på tavlen. Damen i luken tar imot kortene og pakken. Nå må hun veie pakkene og kortene. For det koster mer å sende tunge ting enn å sende lette ting. Og det koster mer å sende noe veldig langt, til Amerika for eksempel, enn hvis det bare skal sendes ut på en ganske liten tur. Til slutt legger hun sammen for å se hvor mye de skal betale. Det blir 260 kroner, sier hun. Ha det bra, kort og pakker, sier Karsten og Petra. De løfter opp løveungen og frøken kanin, så de kan få vinke morna de også. Vi skriver